Det er veldig hyggelig å være her. Og selv om jeg nå har hatt litt tid til å utvikle annen teknikk enn pianoteknikken, så har jeg så angst for det der, at det blir bare snakking. jeg skal altså snakke om motivasjon og motgang ved klaveret, og for meg så er det jo nærliggende å bruke sånn min egen personlige erfaring med akkurat den sammenhengen der, for da jeg fikk diagnosen fokal dystoni i mai 2017, jeg synes fortsatt det høres ut som en sånn Lars von Trier-film. Akkurat den titelen der, den bør han ta, altså. Da gikk jo min verden egentlig på mange måter helt i stykker. Og det skulle ta egentlig nesten 2 år før jeg klarte å finne tilbake til en slags identitet og en ny tilnærming til livet mitt. Og det skyldtes ikke minst det at det var utrolig masse mennesker rundt meg som fikk minnet meg på at alt det som jeg hadde gjort ved klaveret, alle de årene på scenen, med øvingen, med musikken, at det faktisk var en ressurs, var noe som jeg kunne bruke til noe, at ikke bare det at jeg hadde måttet slutte var et nederlag. Og en av de som var aller sterkest til stede der, var hun som snakket i går, Ingrid Røynesdal, som jeg studerte sammen med, og som vi har fulgt hverandre opp igjennom, som var helt umåtelig sterk i forhold til det der. Men du må bare bruke det til noen, eller vi trenger det, vi trenger den stemmen. Noen andre som tok tak i det var Håvard og Senter for talentutvikling gjennom dette fantastiske programmet som nå har blitt klaversatsningen, som jeg bare må berømme så utrolig mye. Det er så viktig, og det er så fantastisk arbeid dere gjør, og det er et utrolig privilegium å få lov å være med på den reisen. Rett og slett å bruke min historie i møte med disse begavete pianistene, og ikke for å skremme dem, for det er jo ikke det jeg ønsker å gjøre. Heldigvis er det ikke så mange som rammes av det som jeg gjør, men at jeg kanskje nettopp gjennom min erfaring kan hjelpe til med å veilede og fange opp noen av de elementene som gjorde at jeg selv til slutt famlet i blinde. At pianisttilværelsen er en ensom en, det er jo nesten en klisjé. Og det som kollektivt ofte blir beskrevet som oss og dem, det er jo for en pianist stort sett jeg og dem. Og det nærmeste man kommer, type som fellesskap i studietiden, det er jo at man snakker om pianoet i tyder med medelever, eller så snakker man med seg selv inn på rommet. Så det kan jo være skremmende få møteplasser egentlig, i det hele tatt med andre mennesker. Enten så er det læreren din 1 eller 2 ganger i uken, eller ser du for deg selv. Det er den ekstreme varianten, men det var i grunnen denne varianten jeg fulgte. Og så har du da ute på scenen denne enorme plassen rundt flygelet. Altså, det er jo utrolig ensomt der det står. Altså, Martha Argerich sa jo at det var som en sånn glinsende dyr som sto bare og gliste til henne der i midten mens hun, før hun skulle gå på scenen. Og jeg husker jeg selv syntes det var i økende grad vanskelig å sitte der. Du sitter i profil med mennesker som på en måte har fullt innsyn, mens du har ingen mulighet til å ha noe øyekontakt. Du sitter på en måte og klær deg helt sånn naken, vendt vekk fra folk. Så på en måte så setter du denne isolasjonen din inn i et sånn utstillingsvindu, da. Så andre kan få se på hvor alene du sitter. Så jeg tror det er utrolig viktig bare som en sånn innledning å legge til rette for møtepunkter, sånn som dette her forumet er. Møtepunkter for unge pianister der man rett og slett bare får prøvd ut hvordan kommuniserer jeg, for dette er så utrolig mye tid som trengs og som tilbringes alene. Så det der å prøve ut nok foran andre i stedet for å sitte og safe og sikre for seg selv, tror jeg er en veldig viktig innfallsvinkel. I helgen så satt jeg i juryen for semifinalen på Virtuos, og der sa en av vinnerne, en utrolig søt fyr, som sa at jo, det er jo noe med det at det er mye lettere å leve seg inn i stykker man liker enn de man ikke liker. Og det høres liksom så banalt ut, men egentlig så er det jo så fantastisk riktig, og det handler jo egentlig om det, den der gode følelsen. Den barnlige følelsen av at man bare elsker å være i denne musikken, helt uavhengig av ytre mål og mening. Og det er jo på det stedet der alt begynner,
der vi utvikler drømmer hvor ingen vet hvor de egentlig skal hen. Og jeg tenker at det er et så utrolig hellig sted. Det der stedet der du på en måte, du har ikke egentlig noen større mål og mening enn akkurat å bare elske å være i den musikken. Og det er nok noe med den enorme reisen gjennom den utdannelsen som det er å bli pianist, hvor den følelsen, det hellige stedet, må vike for konkurransen, forventningene, presse, frykten for å feile og ikke være god nok. Jeg husker når jeg var barn, så var det sånne stykker som jeg var så glad i, at når jeg lærte de og når jeg spilte de, så var det egentlig, det handlet bare om å automatisk prøve å gjenskape den følelsen jeg hadde inni meg. En type sånn emosjonell memorering av sensasjon og mestre. Det høres veldig vanskelig ut, men jeg fant egentlig senere ut at den følelsen kom nesten aldri når det var repertoar som noen hadde sagt at det skal du spille, men det var en følelse som kom når jeg bare elsket musikken nok. Og Jablonski snakket jo i går om det der viktigheten av å vite hvem du er, viktigheten av å velge repertoar. Og det gjør man jo sjelden som barn, og man får forskjellige grunner til å ikke kunne velge det senere, men jeg tror det er det der å huske på den følelsen av forskjellen man har inni seg og for repertoar som man elsker og det som man får beskjed om man skal spille, den er ganske stor. Da jeg studerte så var øvingsmetoder noe som ble snakket lite om, og det har jo forandret seg. Nå finnes det øvingsseminarer, det finnes blogger, her er det jo egne foredrag og seminarer om øving. Og institusjonene har også blitt ekstremt flinke til å sette fokus på det, type og mengde øving. Men jeg husker vi sugde liksom til oss avsnitter i intervjuer med de store pianistene, der de kanskje sa noen ting om hvordan de øvde og hvor mye de øvde og sånn. For å på en måte få et eller annet bilde av hva det var som var riktig. Men i det store og det hele så var det jo mengden øving var det nærmeste vi kom en målestokk på vår ambisjon. At øvingen ble helt løsrevet fra musikken, det var bare snakk om å yte mest mulig. Og noe som jeg oppdaget alt for sent, og som er blitt veldig viktig for meg, det var at ambisjoner eksisterte i en sånn forvekslende sammenligning med motivasjon. At ambisjon og motivasjon plutselig ble helt sammenblandet, at det var den samme tingen. Den emosjonelle og muskulære memoreringen, som også har blitt en litt sånn fanesak for meg, den ligner jo som et barn har. Hvor man ikke tenker over hvorfor man utfører noe, man bare gjør det, for det hjernen og kroppen husker, og fordi man gjenkjenner følelsen fra sist. Og mitt første møte med det var, jeg husker at jeg kunne spille Schumann-klaverkonsert når som helst. Altså, det er litt sånn overdrevet, men altså, det var et stykke som jeg kunne ta opp når som helst, og hadde den samme innstillingen, den samme lettheten og selvfølgeligheten når jeg skulle spille den. Mens for eksempel Grieg Amol var et sånt fjell å klatre hver eneste bidige gang. Og Schumann lærte jeg på et sted hvor jeg var så entusiastisk over den musikken. Jeg var så lykkelig å få lov til å lære meg det verket. Jeg var 14, tror jeg. Men Grieg lærte jeg senere etter at jeg hadde begynt å studere. Og så når jeg tenker på Schumann nå, så er det liksom ikke de akkordene i kadansen i første sats, eller disse åttendelene i siste sats som bare går og går. Det er et fotoalbum av ulike følelser som jeg husker jeg kjente den gangen jeg oppdaget verket. Knyttet sammen med en sånn type sånn muskulær hukommelse på at jeg bare husket hvordan armen og hånden føltes når det gikk bra. Og jeg tror kraften og kilden til motivasjon i akkurat det fenomenet der er utrolig sterk. Man kan jo også lese veldig mye om det i den boken som heter The Inner Game of Tennis, som er mye bedre enn den boken som faktisk er skrevet om musikk. Fordi at du får det lille blikket utenfra, som er veldig spesielt. Så derfor så viktigheten av å memorere en muskulær følelse av når noe fungerer, kan være så utrolig mye viktigere enn det der å
repetere og bekrefte den fysiske bevegelsen. Og det er noe som jeg forsøker å snakke veldig mye til unge pianister I dag om. Jeg gikk noen år regelmessig til en fantastisk fysioterapeut I Bremen som fortalte meg at det skjer en sånn enorm forvandling I muskelspenningen I kroppen I det små barn begynner å si «jeg». De fleste barn snakker om seg selv I tredje person ganske lenge, sier navnet sitt og sånn, og så kommer det en sånn overgang der man plutselig sier «jeg», og «jeg vil», og «jeg skal ha», og så videre. Og han sa at da umiddelbart skjer det en helt av strukturen I musklene I kroppen forandrer seg fullstendig, I det man skjønner at jeg kan få noen ting. Og det jo der ambisjonen ofte begynner å ta tak da. Og det der det som stimulerer ambisjonen og det som stimulerer motivasjonen blir to så veldig forskjellige ting. For nå jo ambisjonen noe fint. Vi vil jo at det skal være det noe vi setter oss et mål, og det viktig å ha noen ting å jobbe for. Men samtidig så det jo veldig ofte rettet mot en ytre forestilling av å oppnå noe man vil ha belønning for. I form av karriere, oppmerksomhet, penger, berømmelse, anerkjennelse. Mens motivasjonen jo knyttet til vår emosjonelle natur. Det følelsen av mening, følelsen av å kunne utfolde seg kreativt og være del av en prosess. Og den en drivkraft som gir seg I uttrykk I indre glede og entusiasme, mye mer enn I ytre mål, men den trenger så utrolig mye mer omsorg, stimuli og kontinuerlig oppfølging enn ambisjoner. Og siden ambisjonen så håndfast, det så konkret, man kan sette seg et mål, man kan si sånn det, man trenger egentlig ikke å endre på det målet overhovedet underveis, så motivasjonen så utrolig dynamisk, den så abstrakt og den så flyktig og den må holdes ved like. Og det vel derfor for pianisten at rutiner og mønstre tar ofte liksom over hele øvingshverdagen. Det var jo også noe som Jablonski snakket om I går. Det her med å være fokusert, vite hvorfor man øver. Det utrolig lett å flykte inn I sånn timelange øvingsøkter, bare fordi det nok noter å lære seg. Og jeg husker da jeg gikk på høyskolen, så var en av de tingene jeg gjorde aller mest for å spille Chopin-etyder. Og jeg spilte og spilte og spilte og øvde og øvde og øvde. Og det var helst alle 24 på samme konsert. Og så var jeg så heldig å få lov å begynne å spille for Hans Leigraf. Og jeg traff han I Salzburg, jeg traff han I Stockholm. Og så hadde jeg spilt gjennom alle sammen. Og var egentlig ganske fornøyd. Det gikk skikkelig bra. Og så satt Leigraf der og så på meg, og så sa han bare en ting, og så sa han, men hverfor? Og det var på en måte et sånt spørsmål som I hvert fall I min tid hadde blitt stilt så utrolig lite. Både jeg hadde stilt det til meg selv, og andre hadde, det var på en måte, man gikk umiddelbart løs på et eller annet problem som man skulle fikse, men det spørsmålet bare med hvorfor I hele verden gjør du det her? Og han var ikke egentlig ute etter å si at det var galt at jeg gjorde det. Han var bare ute etter å høre at jeg faktisk hadde tenkt over hvorfor jeg gjorde det. Og det nok en ting som man bruker, eller I hvert fall da brukte for lite tid på. Fokaldystoni, som jeg fikk, det et litt sånn mystisk syndrom. Jeg vet ikke om det så mange som kjenner til det her, men der nevrologiske signaler mellom hjernen og muskulaturen bare kortsluttes. De finner ikke helt ut av hva det egentlig som utløser det, annet enn at det ekstremt repetitive bevegelser over veldig lang tid, som til slutt på en måte går inn I en slags sånn blindzone. Og det fører til veldig sånn ukoordinerte og krampaktige bevegelser. Det var til slutt så det sånn at den klassiske fokale dystonien at den ene fingeren går inn sånn, mens de andre står rett ut, og så blir det bare en sånn krampe, en sånn klo, som helt umulig å kontrollere. Og heldigvis så opptrer jo det her kun hos 1% av musikerne da, men særlig hos pianister.
Senebetennelser nok langt mer vanlig, og i tillegg kommer muskulære problemer, utbrenthet, problemer med å memorere musikk, sceneangst, og så det jo egentlig hele felleskatalogen av lidelser som et høysensitivt vesen kan pådra seg. Og hvert problem har jo sin egen helt unike bakgrunn. Alene det som heter påvirkningen av traumer hos musikere har blitt forsket på. Jeg leste akkurat et helt fantastisk kompendium i det å forske på tidlig, altså både nedarvet og erfart traumer hos barn, og også et eller annet sted i livet, hvordan det påvirker musikernes evne til å bearbeide egne problemer, altså som handler om spillrelaterte problemer. Jeg tror det finnes en fellesnevner i det å tilrettelegge for motivasjon. En kontinuerlig påminnelse om hvorfor vi spiller, hvorfor vi øver, men også det der at det å snakke om at man har vondt, det at man plutselig møter på et eller annet fysisk problem, at ikke det skal være tabu eller skambelagt. Det litt denne, tilbake til denne ensomheten, at vi så vant som pianister å løse alle problemer alene, at det der altså begynner plutselig å offentliggjøre problemene og be om hjelp, det blir også en helt sånn umulighet. Jeg gikk i 6 år med disse her problemene her uten å si det til noen, fordi at jeg tenkte at jeg var så redd for å gjøre kollegaer usikre, for redd for å bli stigmatisert, redd for å ødelegge det bildet og alle forventningene som alle hadde av meg, og for å miste egentlig alt som jeg hadde jobbet for. For det jo ingen som vil ha en skadet pianist når det finnes så mange friske. Så da det liksom noe med at da tider man og så later som at det går bra. Jeg jo ingen pedagog, og jeg vet at det gjøres et helt enormt arbeid der ute på institusjonene av fantastiske lærere, med å følge opp hvert av disse individene som har lyst til å bli pianister. Og likevel så det et par elementer så innenfor dette her som handler om motivasjon og motgang som litt viktig for meg å fokusere på. For alle som begynner denne veien med å ville bli pianist, de støter jo en eller annen gang på tvil. Hvorfor gjør jeg det her? Hvem var det egentlig som bestemte at jeg skulle gjøre det her? Og hva er hensikten, formålet? Nå jeg ikke glad lenger, eller hvor var det ble av? Og det ikke det at man skal nødvendigvis dyrke denne tvilen, men det å gjøre plass for de samtalene, og stille det spørsmålet som Leigraf stilte meg. Hvorfor spiller du den frasen som bare for det der å bevisstgjøre? Hva er det jeg egentlig leter etter i stedet for og bare repetere det som man har gjort fra før. Selvtillit det også et utrolig hyppig brukt ord, som skal være så viktig og som så essensielt når man skal gå ut på denne scenen. Det å tro på seg selv, tørre å slippe seg, tørre å risikere, være uredd og fri, og det der også kunne være sustainable. Og så høysensitive som vi er, og må være, så det denne kampen mellom den indre og den ytre konserten hver gang vi sitter på en scene, og det å takle balansen, som har så utrolig mye med motivasjon å gjøre, og som har så utrolig mye med tillit å gjøre til de menneskene som skal bygge oss opp. Jeg tenker at veldig, veldig ofte så bygges denne selvtilliten på sånne ytre komponenter. Det å klare å innfri forventninger fra andre, fra bransjen, og det en utrolig vanskelig overgang fra studietiden, der du har oppfølging hele tiden. Du øver og spiller i trygge omgivelser, du får tilbakemeldinger absolutt hele tiden, og så plutselig så skal du ut der og evaluere selv hva som riktige valg å ta, og hvordan man skal forholde seg til det. Så det noe med mestring, og det der hierarkiet i klaververden, det har jo alltid vært helt ekstremt. Der andre instrumentalister i studietiden kunne liksom helt naturlig forberede seg på masse forskjellige yrkesfunksjoner i orkestre, i ensembler, på institusjoner, så var det liksom, det hersket fortsatt en idé om at enten så blir du konsertpianist, eller så er du mislykket. Og jeg vet ikke om det så drøyt fortsatt, men det jo innlysende at det ikke plass til 200 konsertpianister i Norge som kan spille solokonserter overalt.
Og jeg skulle ønske at andre deler av pianistyrket mye tidligere, enten det som akkompagnatør, som kammermusiker, som repetitør eller som lærer, at det blir gjort mer attraktivt. At det ikke blir sett på på en måte som en sånn, ja, så gikk det ikke sånn da, så får jeg ta den i stedet, men at man på en måte setter inn det beste av krefter og inspirasjon og motivasjon på de feltene. For det handler jo så mye om for hver enkelt av oss å definere et mestringsområde som vi kan føle oss hjemme i. Det er der man kan finne sin identitet og skape nye tradisjoner og forvalte fantastisk litteratur. Og jeg tror det finnes et enormt potensial i å motivere unge pianister som føler at den der ensporige streken bare ikke føles riktig. Men at man likevel kan finne sitt sted uten å føle det som et nederlag. Og der tror jeg det er fortsatt mye å hente. Tid, det er kanskje en av de tingene som vi alle tenker tilbake på og tenker at hadde jeg bare skjønt at jeg hadde så mye tid. Og utålmodigheten til ungdommen, den vil nok aldri endre seg og skal jo heller ikke det. Men det eksisterer et sånt helt enormt jag i vår tid på å oppnå og oppleve mest mulig på kortest mulig tid. Og alt fra lærere til agenturer til platebransjen til musikkindustrien, press og sosiale medier understreker hele tiden denne nødvendigheten med å levere raskt og hele tiden og helst mer. Og helt avslutningsvis så tenker jeg ofte i forbindelse med det at noe av det aller vanskeligste med å spille, det er å finne det rette tempoet. At man liksom fra første tanke eller takt, så skal man etablere et tempo som er riktig for musikken, som man vet man kan opprettholde, og som gir rom for frihet og agogikk. Og jeg tenker at dette er så viktig for hver enkelt av de unge pianistene også. At hver av de kan tenkes på som et stykke unikt musikk, som trenger sitt tempo, som de vet og kjenner at de kan opprettholde sin egen agogikk og frihet. Og jeg tror at motivasjonen for det kan fungere som en sånn indre puls å navigere etter, og som gjør det mulig å fortelle helt egne og unike historier. For det er jo egentlig det det handler om. Takk for meg. Jeg får noe! Takk for det. Takk. Da kommer det en hallo. Ja, det var helt utrolig. Ja, det noen som har spørsmål, så vi veldig glad for det, fordi Gunilla en av de jeg kjenner som best kombinerer hjerte og hjerne. Fyr løs, folkens. Mens dere tenker, så kan jeg bare opplyse det. Det ikke sikkert alle vet det her, at Gunillas karriere var ordentlig stor. Det var ikke noe tøys det hun holdt på med. Så det ikke litt sånn som mange av oss andre som... altså hun, når vi spilte da i Jönköping og på Hamar, så var Gunilla i Stuttgart og i Graz. Så når man fortsatt reiser hit og dit, så hører man mange som snakker om Gunilla. Ja, jeg har lyst til å si noe, så fyr løs, folkens. Dette med motivasjon og ambisjon, for eksempel, en svært spennende ting. Følte du det allerede når du studerte? Ja, men jeg tror man er liksom så inne i en prosess at man tenker ikke på hva som er forskjellen. Så jeg tror nok for meg så ble ambisjonen en type motivasjon, ja. At det ble en forveksling, at det var så, løpet var så lagt,
både inn I meg og fra andre side, at det var egentlig ikke rom for å putte mange andre grunner inn I der enn det. Mm. Så slik at ambisjon iblant kan komme I veien for fordypning på en måte? Ja, mm. det synes jeg absolutt kanskje man kan et, si. Mm. Kanskje det et problem som gjelder mange I særlig den alderen? Ja, jeg tenker jo det, og det det som så flott med det her programmet, når jeg har fått lov til å være med på noen av disse samlingene og undervise, at du kjenner igjen, og det veldig rørende, du kjenner på en måte igjen de elevene som, der du ser at ambisjonen har liksom tatt så tak, at det ikke plass til så veldig mye med annet, og så ser du de som bare full av kjærlighet til musikken, helt ukontrollerbart, hvor det kanskje rom for og samle liksom samle litt. Men jeg tror helt sånn entydig at jeg vil si hva som best. Ja. Ligger det også I tidsånden og I samfunnsstrukturen en utfordring der, synes du? At slik som samfunnet vårt, for eksempel I Norge da, bygd opp, mm. hvor vi har et enormt prestasjons- og sportsfokus egentlig. Ja. Sportsfokus I Norge helt latterlig høyt. Ja, jeg tror kanskje det at det der gleden av å være I en prosess blir sett på som mindre verdifullt enn det der å være en ener, å være først og prestere på kanten av stupet hele tiden. Og det vet vi jo alle, at vi alle kjenner jo noen som på en måte ikke klarer det mer, og som må plutselig ta et år og pause, og som brenner seg rett og slett helt ut, for dette et kappløp som umulig å holde tritt med. Så en vanskelig balansegang. Det. Og som kommer I veien for mange, sikkert. Ja, tror det. Kjenner dere også sikkert mange av dere, ja, skal få, at selve musikken kan være med på å bringe oss tilbake til en slags opprinnelig motivasjon og glede, det ikke sant? Vi hører ting, så plutselig så, oi, sånn var det. Mm. Nå skal Otto få ordet, og du skal til og med få det med mikrofon som virker. Jeg synes det var utrolig spennende å høre på deg. Du velformulert og kjempegod på scenen. Tenker du at du burde gjort noen andre valg på et tidspunkt? Og hva har du tenkt om det I ettertid? Det har jeg tenkt mye på I ettertid. Jeg hadde 2 år til bare å tenke på det. det klart, når... Når jeg fikk den diagnosen, så var det jo på en måte var det en lettelse. Fordi at det var, jeg fikk et veldig sånn konkret svar på noe som hadde vært så ligget som en sånn bombe, tikkende bombe. På den andre siden så visste jeg at det var så utrolig irreversibelt, I hvert fall I min verden, det jeg visste da. Så jeg husker når jeg kom ut fra den klinikken I München da, det var en sånn maidag, og det var kjempefint vær, og alle gikk rundt og spiste is og solte seg og sånn. Jeg følte at jeg gikk inn I en sånn kokong av, det var det liksom. Nå ble det sånn. Så jeg brukte jo veldig mye tid på I det hele tatt, klare oss å se ut av den kokongen. For meg så var det å spille og det å være pianist, det var så totalt at jeg visste jo egentlig nesten ingenting om noe annet. Det var helt ekstremt. Jeg var helt sånn analfabet på nesten alle ting. Så det klart, jeg brukte veldig mye tid på I det hele tatt forstå hvordan jeg skulle klare å stå på beina igjen, faktisk. Det var så ekstremt. Men så selvfølgelig, så etter hvert som jeg kom inn I en sånn prosess, så var det veldig mye... Det var viktig for meg å forsøke å fjerne den der følelsen av skyld, at det var min skyld, at jeg hadde gjort noe galt, og så gikk det sånn. Men at det rett og slett var havnet inn I en spiral der jeg altså ganske sånn enkelt fortalt øvde alt for mye. Jeg øvde bare så sinnssykt mye. Og når noe ikke helt funket, så øvde jeg bare mer. Så det ble jo på en måte en flukt fra angsten for at jeg øvde for mye, så øvde jeg bare enda mer. Så det var jo liksom å bare teppebelegge, var det 10 minutter ledig der, eller var det sånn der, så var det liksom bare å gå og øve. Så det var kanskje den tingen som står aller først på listen, som at hadde jeg øvd litt mindre enn 15 timer når jeg gikk på musikkhøyskolen hver dag, og kanskje litt mer bevisst, så hadde det kanskje ikke gått så
så galt. Men det kan man jo heller ikke si så entydig. Mm. Jeg kjenner meg igjen I ja. Mye av det du sier, og jeg hadde et spørsmål, men først hadde Håkon en liten replikk, et spørsmål. Ja, Gunilla. Jeg som gammel og vis har jo, kjenner jo igjen veldig mye av dette du snakker om. Jeg har lyst til å nevne to ting, for jeg kan også holde et eget foredrag om alt dette her. Da jeg var ferdig på Juilliard, så var jeg også en psykolog som ga meg en nok så sterk diagnose. Og det var han vant til å gjøre, tror jeg, for de fleste som gikk der var plaget av det samme som meg, nemlig angst for å ikke lykkes. Noen år senere så stanget jeg for så vidt fremdeles hodet mot veggen, og det som reddet meg da var at jeg kom I kontakt med Peter Feuchtwanger. Nå ble han etter hvert en guru som skapte sånne her rundt seg, men på den tiden så var han faktisk for meg, så jeg pleide å si at han reddet livet mitt. For jeg klarte å sette alt dette på en avstand, og sånn må jeg si at jeg klarte meg videre I nok så mange år da. Nå I det siste så har jeg kommet til et annet stadium hvor jeg bare sier at ja, hva hensikten med å ha ambisjoner I det hele tatt? Og da leser jeg en liten bok av Arne Næss som heter Livsfilosofi. Jeg vet ikke om du har lest den. Og der snakker han blant annet om det og det som forventes av folk I samfunnet I dag at de bruker sin potensiale og sine evner så godt de kan og klarer å yte sitt bidrag I samfunnet. Og det jo noe vi alle prøver, ikke sant? Og det har vært veldig viktig for meg også ved å oppdra mine barn. Men så har jeg faktisk en datter som tenker helt motsatt. Og det har også fått meg til å tenke veldig mye. Og jeg fant disse ordene igjen hos Arne Næss som sa at kanskje det var de som ikke gjorde alle disse tingene som ble forventet, som hadde en større emosjonell modenhet. Følelsesmessig modenhet, kaller han det. Og det har jeg begynt å tenke litt på. Ja, takk. Vil du si noe det, Gunilla? Det spennende. Ja, det veldig fint. Og Peter Feuchtwanger var jo, når jeg skjønte at armen min hadde begynt å svikte, så var det en av de tingene jeg faktisk gjorde. Jeg kjøpte, jeg føler meg fortsatt så ukomfortabel med internett, så jeg kjøpte det her kompendiet til Peter Feuchtwanger og satte meg ned og leste. Og så bestemte jeg meg liksom for å endre pianoteknikken min, for jeg tenkte det var det eneste riktige. Og det var jo utrolig. Hadde jeg gjort det 10 år tidligere, så tror jeg kanskje at det hadde hjulpet. Men det var rett og slett, tror jeg, for sent. For det var gått så langt at når jeg da skulle spille konserter, så måtte jeg kom jo alltid cirka 4 timer. Det var ikke alle steder det var så gunstig, men cirka 4 timer før konserten skulle begynne, fordi at jeg var nødt til å myke opp hånden min. Og da hadde jeg alltid sånn plan A, B, C, D, E, F, G. Og det var forskjellige fingersetninger, tilfelle, for jeg merket alltid helt I begynnelsen om det var sjans eller ikke. Og da hadde jeg alle mulige slags alternative fingersetninger som jeg måtte ty til da, med venstre hånd over, og sånn, hvis det da ikke skulle gå. Noen ganger så gikk det jo, og da var det jo en sånn lettelse, men så satte det der nettet inn selvfølgelig I hodet, og det var jo etter hvert også en ekstrem psykisk belastning. Så jeg husker jo at jeg tenkte at det her kan jeg ikke drive på med veldig mye lenger. Så sånn sett så var jo det også en lettelse når jeg på en måte kunne si at nå det sånn. Nå må jeg bare gi beskjed. Men man prøver jo selvfølgelig å tviholde på det der stedet så lenge det bare går. For så sterkt det jo. Jeg ville jo bare spille. Og hvor lenge kroppen faktisk kan holde ut, jo også en helt fantastisk ting å oppleve. Men man må jo ikke drive det så langt, tenker jeg. Og det der å være bevisst på de signalene mye tidligere.
Og bare dette programmet som jeg har vært med på nå, så har det jo vært elever som har kommet og betrodd seg om ting som jeg har vært så utrolig glad for å høre. Og det har vært ting som har gått på at jeg vet ikke om det her er riktig for meg. Egentlig liker jeg en helt annen type musikk, og jeg liker ikke å spille etter noter, for eksempel. Eller til jeg har ekstremt vondt i en albu, og jeg tør ikke si det til læreren min. Sånne ting. Og jeg tenker de tingene der er så essensielle for alt som skjer etterpå. At man bare kan fange det opp. Og slik sett hadde Ingrid Røynesdal helt rett at det er svært stor bruk for det. Ja, vi skal snart runde av, men eller skal vi det, Anders? Eller skal det, ja, Anders er precis. Ellen har noe å si. Jeg skal bare, ja, kanskje Ellen skal få si noe. Jeg synes det her er utrolig sterkt å høre på, og jeg tror det er kjempeviktig at du deler. Jeg tror det kommer til å ha stor betydning for mange. Og det er jo ikke et individuelt problem som du har hatt, det er jo et strukturelt problem. Som du, det du forteller nå, at med at du er åpen så kommer det andre å fortelle veldig lignende historier til deg. Så jeg tenker på høyere musikkutdanning og tidligere, så må vi skape noen fora der hvor det går an å snakke om. Snakk om de tingene her. Ja. Du sa et eller annet i sted om at Gunilla, du er den jeg vet som har som parer hodet og hjertet på en helt glittrende måte. Og det er jo virkelig, skriver jeg under på. Så. Jeg føler at jeg har mistet hodet akkurat nå, for nå har jeg bare hjertet. Altså jeg er litt hodeløs nå, og veldig hudløs. Det var utrolig, altså det gikk rett i tårekanalene, rett og slett. Fordi at selv om mange av oss har mange forskjellige reiser, og din er jo ekstremt sterk, så er det et eller annet dypt menneskelig som veldig mange av oss kjenner igjen. Vi har forskjellige reiser. Men du har jo vært igjennom en vanvittig sorg. Langvarig sorg. Og den begynte jo sikkert de der 6 årene hvor du kjente på skam og redsel for stigma og kjente at du begynte å svikte. Og den du kanskje var mest usannferdig med var deg selv. Vi kjenner oss igjen på forskjellige måter. Og det rører meg enormt. Men det gir jo også veldig mot når du ser hva som kan skje i et liv og hvor mye vi faktisk orker. Og jeg tenker bare på, vi overfører jo dette her i lærer- og svennmestertradisjonen, dette med å blande motivasjon og ambisjon, så det holder, kanskje med fokus på ambisjon. Og det setter seg jo. Så det tar jo tid å vite hvem man er. Og jeg tenker på, jeg har jo aldri vært så, altså for meg har det vært livet som har gått utover det kroppslige. Øvingen, det har gjort at jeg ble frisk i kroppen. Så egentlig så burde jeg jobbe mye mer. Jeg har hatt mange rare stopp på grunn av livet. Men, så vi har forskjellige, sant? Men altså jeg tenker på det der nå, denne vanvittige boblingen av lidenskapen som kommer opp etter mye sorg, hvis man kommer seg igjennom det. Lidenskapen for musikken. Tenk om den kunne stått i fokus i hele vårt pedagogiske virke fra starten. Kjempebra. Jeg tenkte også på det for å oppsummere, og det som Ellen og Reiden snakker om her. Og du har vært veldig inne på da, men klart her sitter det samlet en masse mennesker som har massevis av ressurser, men som underviser veldig mange av oss da. Og det klart i løpet av den oppbygningen, eller kall det nedbygningen da, mot at det skar seg i din fysikk, så har du vært inne i et utdannelsessystem, og du har hatt lærere, du har hatt glimrende, veldig kjente lærere og så videre. Og det er, jeg vet hvor vanskelig det er å være lærer, men går det an å oppsummere noe, ha noen råd til de som underviser, om det er noe, ja, om du går an å snakke litt om det, for det er klart at du, jeg vil tro du har reflektert ganske mye over det da. At, det har jeg selvfølgelig. Jeg er jo en elendig lærer selv. Helt håpløs. Ja.
Men det är helt klart, det har ändrat sig, och det där med det som har blivit så otroligt viktigt för mig, det är så, så fint det du säger, för det att det som jag upptaget heldigvis, även om det var mycket sinne och bitterhet och sorg i den processen jag var igenom, det var det att när jag kom ut på den andra sidan så älskade jag musik lika mycket som förr. Och få lov till att bruka det i andra sammanhang nu, men akkurat i utdannelsessystemet så skulle jag faktiskt önska mig att det var mer rum för det där att så sitta och så snacka samman om musik. Att det blir så otroligt mycket fokus på hur man ska förbereda de riktiga passagerna, vad som är riktigt repertoar, vad man må igenom, och nu har vi kommit så långt, då må vi inom det, och så är det de tingene vi må göra, och så är det för att täcka liksom hela spektret av pensum då. Och att självklart det jag ser heldigvis fortsatt studenter som går på konsert. Nu är jag som stelkor, jag kan stå med lupa och följa liksom med på de som går in. Men allt för lite. Och den där nyfikenheten och önska och lidenskapen för det där, och så höra någon spela eller att höra musik, tror liksom det, att hvis ikke det får være i fokus, hvis det er liksom på en måte måten man løser tekniske problemer på som er liksom det som driver fremover, så tror jeg det blir vanskelig å opprettholde den gleden ved musikk lenger. Mm. Det er et kjempefint råd. Altså, mitt erfaring fra praktisk liv er at det er et sterkt ønske som hos oss, men det er ofte vanskelig i den aldersgruppen å motivere til en riktig motivasjon. Ja. Faktisk er det såpass mye go ut og går, at hvis man for eksempel i et sånt forum som Håkon har hjulpet oss på musikkhøyskolen, hvis man der skriver at den og den tiden, den og den datoen, skal vi gjøre som det du sa, setter oss ned og snakker om musikk, snakker om repertoar, fordypning og så videre, da kommer det ingen. Da sitter på hvert sitt øvingsrom og øver. Hvis jeg for eksempel hadde skrevet på utlysningen at det kommer en veldig god professor da og da, og vi skal snakke om fordypning innen en Beethoven-sonate, så kommer det nesten ingen. Dermot, hvis jeg skriver at Håkon Austbø kommer, han har for øvrig vunnet følgende priser, han har de utmerkelsene, han har en ekstremt spennende karriere, da kommer de. Mm. Eller at du skriver at vi har funnet koden på tersetiden. Liksom. Ja, sant. Da er det helt fullt. Så jeg tenker at Gunilla sier det helt riktig, og kanskje tenker at vi må begynne tidligere med den. Og der er dere veldig sentrale. Jeg vet det er mange her som gjør helt utrolig innsats. Men å forsøke å fokusere på musikken og ikke på karrieren. Men alt i alt skal vi si det sånn at Gunilla er en fantastisk jente, og dette var en utrolig flott innlegg.